Hjertelig velkommen til Viking stadion. Viking mot Molde står på menyen, og i den siste kampen, altså i den tredje serierunden i Tippeligaen anno 2011. Serien der alt kan skje. Vi får se da om det som skjer i dag, er at Molde kanskje kan vinne sin første kamp, eller om Viking tar sine første poeng på hjemmebane. Det vil kvelden vise. Da vi i gang på Vikingstadion. Gøtstad ikke helt inn i ballen, men han får ballen. Kan utfordre Bertelsen. Får lagt inn med høyre, og det strålende lagt inn! Og så skårer han gang på returen! Han sjokkerer hele Vikingstadion, Magne Oseth, med å slå inn med høyre fot! Og det er millimeter perfekt inn på hodet til Angan. Den lukta mer offside enn den som ble blå vinka i stad. Igjen da, Hoset. Håret lagt inn. Sigurdsson pekes videre, plukkes opp av Ekrem. Oseth stikker til Angan, og så redder Jørstein. Fin mål fra Oseth. Akhtar Tion. Og da Bjarnason. Berisha. Imot linja, kommer seg forbi Simonsen. Foran. Ja, så bryter seg den landet. Bjarnason. Nevland. Sett mål, ja! Da fikk han muligheten! Og da blir han så glad. Tippeliga mål nummer 69. Det første for sesongen i Tippeliga kamp nummer 150. Og det kommer som et resultat av meget god jobbing. Skogsveit. Berisha. Så kommer Skogsveit tilbake til Berisha. Hallom Berisha via motstander og stolpen i mål! Den spretter fra stolpen og i mål, og Viking har snuddet til 2-1! Hallom Berisha! Tok en tur fra sin venstre ving over på høyre kant. Og de mørkeblå skårer igjen. Og det spretter ballen definitivt deres vei. Det er landlig. Nevland. Bjarnason. Og Bugge Pettersen slår en til corner. Et flott skudd av Birker Bjarnason. Til Papaterioff via Midsby, motspiller utenfor, og der er Viking heldig, skaper en mulighet for Molde. Gatt, Eikrem kommer rundt og slår inn, og da! Og så er det 2-2! David Claude Angan har blitt en målmaskin! Rakk ikke engang å si det. Viking må ta seg sammen. Bakover. Det er ikke rakk å si det, så rakk heller ikke det å tenke det.
Og dermed det 2-2. Sokolovski. Virker Bjarnason. Skyt, skriker det. Så kommer Bertelsen. Trekker seg inn og setter ballen utenfor. Langt, langt utenfor. Trond Eilrik Bertelsen. Han brukte standfoten. Det skulle vært et seiersmål. Så blåser han av, og han lyktes 100% med å kaste bort ballen. Burde jo ha et gult kort. Får i stedet ingenting. Molde får med seg et poeng. Det vil klare han ga. To målskorer. Dagens mann for Ole Gunnar Solskjær og alle tilreisende fra Molde. Hvem må du ha plass der?